Hallo. Nå skal vi da ha sammendrag for øving 2. Øving 2 handler om addisjon og multiplikasjon. Og noe som er så enkelt, kan faktisk bli litt komplisert. Det første vi ønsker at dere skal sitte igjen med, er fortegnsreglene. Deretter ønsker vi at dere har et forhold til regnelovene. Spesifikt den kommutative lov, den assosiative lov og den distributive lov. Dere må rett og slett kjenne til hva de lovene sier, og hvilken betydning det har for matematikk når vi bedriver addisjon og multiplikasjon. Videre så går vi over til kvadratsetningene, og den aller viktigste av dem, det er det de kaller for den generelle kvadratsetningen, også kalt pilmetoden. Den er fundamental og er svært eksamensrelevant. Fra den generelle kvadratsetningen så får vi tre spesielle kvadratsetninger. Den første kvadratsetning, den andre kvadratsetning og den tredje kvadratsetning, som vi også kaller for konjugatsetninger. Og til slutt så vil vi snakke litt om hva som er eksamensrelevant. Så vi starter med fortegnsreglene. Og folkens, fortegnsreglene, det er vi nødt til å kunne. Jeg har lovt alle sammen, inkludert meg selv, at vi kommer til å gjøre fortegnsfeil. Det er fort gjort. Dette må bare trenes inn. Det er ingen annen vei utenom. Ellers så kommer det til å bli gjort fortegnsfeil. Og husk, folkens, fortegnsreglene gjelder for multiplikasjon når vi multipliserer to tall sammen. Så hvis vi multipliserer to positive tall sammen, så får vi et positivt tall tilbake. Dersom hvis vi multipliserer nå ett negativt og ett positivt, så får vi et negativt tall. Og hvis vi multipliserer to negative tall, så blir det positivt tilbake igjen. Absolutt nødvendig å kunne disse reglene. Så kommer vi over til regnelovene, og den her har dere sett før, ikke sant? Den kommutative lov, A pluss B er lik B pluss A, og A ganger B er lik B ganger A. Vi kan bytte rekkefølgen på hvordan vi utfører multiplikasjon og addisjon. Den assosiative lov er litt mer sammensatt. Den forteller oss at A pluss B pluss C er lik A pluss B pluss C, er lik A pluss B pluss C. Jeg bruker ofte å si at denne loven her kan sammenlignes med det å spille yatzy. Når dere har spilt ferdig yatzy, så skal dere regne ut den totale summen. Men hvordan regner vi ut den totale summen? Det tror jeg alle har gjort. Regn ikke bare rett ned, du hopper litt. Du tar det ene leddet først, og så det andre leddet, fordi at du ser at noen ledd passer sammen, og da kan du regne ut dem først. Den assosiative lov handler litt om det samme tingen, nemlig at hva vi regner ut først og sist, spiller ikke rolle. Til slutt så har vi den distributive lov, og den distributive lov er den loven som kobler pluss og gange. Legg merke til at her har vi kun lov for pluss, kun lov for gange, kun lov for pluss og kun lov for gange. Men her har vi en lov for både gange og pluss. Så denne loven her er den eneste loven som forteller hvordan vi skal håndtere uttrykk hvor vi gange og summere i samme uttrykket. Og den sier at A ganger B pluss C er lik A ganger B pluss A ganger C. Og dette her er også en form for pil-metode. Så skal vi
gå gjennom kvadratsetningene, og dette er eksamensrelevant. Den generelle kvadratsetningen sier at a pluss b ganger c pluss d er lik a ganger c pluss a ganger d pluss b ganger c pluss b ganger d. What? Skal vi huske det? Nei, dere er ikke sånn at dere er nødt til å huske akkurat det. Det dere må huske er hvordan vi regner ut. Og det gjør vi via pilmetoden. Vi tegner piler her og her. Sånn. Og nå ser vi hvordan vi skal gange ut dette uttrykket. A ganger C, A ganger D, B ganger C, B ganger D. Og da får vi det uttrykket tilbake igjen. Og folkens, pilmetoden den gjelder generelt. Du kan ha så mange ledd du vil inni her, egentlig. Jeg har ikke nødt til å ha to. Fremdeles kan du trekke alle pilene. Du kan ha tre ledd der inne, fire ledd, sånn som vi så på øving 2. Så hadde vi tre ledd i hver parentes. Fremdeles kan vi bruke pilmetoden. Så den kan utvides til enda mer kompliserte uttrykk. Derimot er det noen uttrykk som kommer ofte igjen. Og det kaller vi for kvadratsetningen, og det er bare en følge av den generelle kvadratsetningen. Den første er den første kvadratsetning som er a pluss b i a-en. Og a pluss b i a-en er det samme som a pluss b ganger a pluss b. Og her kan vi bruke pilmetoden. Så får vi at a i a-en pluss 2ab pluss b i a-en. Nå ser jeg at jeg skrev opp andre kvadratsetning feil. Det skal stå minus der. Så skal det stå minus der. Minus der. Og minus der. En honest mistake. Andre kvadratsetning sier at a minus b i a-en er lik a minus b ganger a minus b. Og igjen kan vi bruke pilmetoden, og så får vi a i a-en minus 2ab pluss b i a-en. Som sagt, disse to spesifikke setningene her, dett ut av pilmetoden automatisk, hvis vi ønsker. Derimot så er det en lov, den tredje kvadratsetning. Den har et eget navn, den heter konjugatsetninga. Og når noe får et eget navn, så er det kanskje litt viktigere enn de to andre. Og det stemmer. Konjugatsetninga er viktig. Og den sier at a pluss b ganger a minus b er lik a i a-en minus b i a-en. Og legg merke til at vi har ingen kryssledd her. Kryssledd er det leddet der, og det leddet der. Vel, her har vi ingen kryssledd. Og ofte, hva er det vi trenger konjugatsetninger til? Jo, å gå andre veien. Å starte med noe som er a i a-en minus b i a-en. Og så kan vi skrive det ut på den formen her. Det kalles å faktorisere, det skal vi lære om i et senere kapittel, å faktorisere. Men når vi kommer til faktorisering, så blir konjugatsetninga helt vesentlig. Så den må vi huske litt bedre enn de andre. Til slutt. Litt eksamensrelevans. Vi skal jo forberede oss til eksamen en gang. Og vi ønsker for hver øving å trekke ut kanskje hva vi mener er mest eksamensrelevant. I øvinga så er det ofte sånn at vi ofte vil ønske å gi dere dybde og forståelse rundt det temaet vi har. Men det er ikke nødvendigvis alt som er eksamensrelevant, men jo større dybde og forståelse du har, jo bedre rustet er du til å løse de faktiske eksamensoppgavene. Her ser dere et typisk uttrykk som kunne ha vært en eksamensoppgave. Hvor vi har et ledd her, vi har minus 2 her, så her må vi bruke fortegnsregler. Så har vi to uttrykk her hvor vi må nødt til å bruke pilmetoden, ser dere. Og så videre. For å regne ut det uttrykket der. Et sånt uttrykk var på øvinga også,
Og den type oppgave som dette her er svært relevant for eksamen. Det er faktisk noe som kan dukke opp, gjerne som en deloppgave. Men vær på vakt. Denne type uttrykk kan forekomme i de andre oppgavene også, som en del av det temaet vi ser på. Så det er ikke sånn at du nødvendigvis får kun én plass hvor du har nødt til å løse ut parentes og trekke sammen likeledd. Det kan dukke opp på flere områder i eksamen. Så dette er det som vi mener er svært eksamensrelevant for denne øvingen her. Ok, da håper jeg at dere står på videre. Begynner å forberede dere på øving 3. Stå på.